er veldig bra med anlegg under bakken, det jo at det veldig renslig. Det ser veldig fint ut i forhold til de gamle boksene der det var overfylt, og fugler og andre dyr grev søpla utover. De gamle boligslag også, de får en ny facelift da. Jeg har parkert bilen, så er det jo å kjøre ut støttelabba, og at bilen står sikkert. Så er det jo å hekte på containeren, og heise den opp på bilen og tømme. Men når det veldig mye vind, så kan det være en utfordring for å få den inn i bilen, eller få treff bilen. Når avfallet tømte bilen, så vasket vi containeren grundig. En av de fineste plassene jeg har tømt, det er jo nede i Breivika. Det er en plass etter Panorama 1. Det er veldig fint vær og vindstille, og når hurtigruta kommer inn der, så er det... Jeg har nesten ikke tid til å tømme, jeg må vente til den er passert. Det som er så bra med disse anleggene, det er jo at hvert innkast blir jo registrert. Og så får vi melding når det begynner å bli fullt, og da tømmer vi. Så det jo greit, alle som har de her, de betaler jo kun minstegebyret for søppelboksen.